Som alpinist har Lasse Kjus først og fremst sanket medaljer i de raskere disiplinene. I slalom er hans beste verdenscupplassering tredjeplassen fra Wengen i 1999. I og for seg ikke oppsiktsvekkende. Det som er oppsiktsvekkende, er at han kom på pallen på denne måten. Ved å snurre rundt og kjøre med rumpa først. Han tapte en haug med sekunder, men kjørte altså ned til sin beste slalomplassering i verdenscupen. Vi har besøkt Lasse Kjus hjemme på Afjell for å gjenskape dette unike øyeblikket. Det var en jævlig flau opplevelse. Ja, du gikk jo med baken først ut av startporten. Hvorfor valgte du å gå den veien? Dette var jo Wengen, og da hadde jeg hatt allerede 4 dager med utfor før dette her. Og da var det veldig lange ski. Når jeg sto på slalomstart, så glemte jeg at de skia var så mye kortere. Og jeg prøver det samme igjen. Spennende press på fremover. Og det som skjer da, er at den ene skia forsvinner bak på ryggen. Fordi at den er for kort. Det var en jævlig dust og følelse når jeg kjente at eneste løsningen er også at å kjøre baklengs ut av starten. Og så kom den store ekstra duste følelsen når du skal begynne å stake av gårde bortover på flata der. Det er da du føler deg ekstremt profesjonell. Ja, veldig. Du sa at Aamodt sto og så på. Var han der og flirte når du gjorde dette, eller synes han synd på deg som kamerat? Jeg tror han lo så jævlig at han ikke visste hvordan han skulle gjøre det. Og vi måtte utsette starten i 5 minutter, for at det var ingen som greide å stå på beina her oppe. Det var jo ikke bare at du gjorde en fantastisk omgang og i det hele tatt et renn, kom på tredjeplass med en snurr. Du var jo også dødelig syk. Det er jo story of my life, det å være syk. Så jeg har jo alltid vært litt sånn småsnufsete. Det var lenge diskutert, Lasse, om du skulle kjøre med en vindmaske, sånn som den er. Ja. Jeg har kjørt en del med den, faktisk. Det kan du ta på, så vi kan se hvordan du ser ut. Ja. Du ser ut som Hannibal Lecter. Hjelper det noe i det hele tatt? Det funker som faen. Det gjør det. Mm. Det ser jo dust ut. Ja. Men du var jo som sagt syk. Mm-hmm. Og du lå jo hjemme og drakk te, så vi må jo få deg litt inn på den siden. Så her skal du få en kopp te. Det var med honning også. Tusen hjertelig takk. Lay across my big brass bed. Hva lå du og tenkte på mens du lå sånn og var syk? Det jeg husker var litt irriterende den kvelden, var at sengestolpen var litt tøy, så jeg måtte løfte opp hånda hver gang for å få fjernkontrollen til å funke på TV-en. Det var litt irriterende. Det er så irriterende, det. Ja, det skapte en del frustrasjon, men gjennom mange års erfaring og så gikk det greit. Datoen er 17. januar 1999. Cher topper VG-lista med Believe, og sjansen er stor for at du i går kveld var på kino og så Armageddon. I Wengen i Sveits står Lasse Kjus klar på toppen av slalombakken. Han har halsbetennelse, men han er på hugget. Du var syk, men du føler deg på hugget nå. Du er pigg og du er klar for å kjøre fort. Ja, jeg er dritpigg faktisk. Når du står her nå og er på vei utfor, så har du ingen anelse om at du har på deg slalomski. Du tror fortsatt du har på deg lange ski. Ja, fremdeles tror jeg det. Så du lot ikke deg distrahere av for eksempel sveitsere som sto på siden, som han tyroleren der borte, for eksempel? Jeg må innrømme at jeg så en sveitser som hadde en synssyk grå bart som sto litt lenger i løpet. Jeg tenkte kanskje mye på bart. Du tenkte litt, det ble litt mye bart? Ja, det ble litt mye bart. Ja, kjør på! Nummer 16, Aus Norwegen, ein Og så er Lasse Kjus i gang. Det var da en voldsom start. Hva skjedde? Lasse blir for ivrig. Jesus! Så cirka nå har det gått opp for deg at nei, svarte, jeg hadde slalomski. Det er nå jeg tenker at faen, dette er på TV. Ja, det var det første som tenkte. Og så faens helvetes jævla slalomski var det andre jeg tenkte.